Du holdt inn magen. Så? Ja, det er, du ser jævlig ut. Ja, jeg skal stå bak kamera. Ja, thank God for det, liksom. Det er mange av oss som er veldig takknemlige for. His boots were made for walking. They don't know what to do. We're here in Marbella. We're following the big superstar Mirel. No flash. Ja. Helvetes. Nevnte han at han hadde vært på byggeplass? Ja. Så vidt. Du som sa han hadde vært på byggeplass. Fotografer skjønner ingenting. Hva skal jeg gjøre her? Åh, kjære mye. Snart å komme der og der. Og snart å komme der ligger han. 2-10-10-12. Kommer du kommentere til en ferve. Og kikker bak og kikker bak. Hei! Det var en sko. Heia! Nei, bare kjør på det. Nei, ikke film da, for faen. Det er det jeg gjør. Sånn? Ja. Skjønn da. Kom igjen, jeg må dem løpe deg. Det holder nå. Jeg må få dratt meg. Der. Ja.